Kapselen. Kapittel 1 Kapselen. Det hele begynte for flere århundrer siden. Miljøet på jorden var dårlig. Folk trengte plass. De ville ha frihet. Derfor begynte menneskene å flytte til andre planeter. De startet kolonier på flere verdener, den ene etter den andre. Til å begynne med var det fred og lykke. De forskjellige vertene var ikke atskilt. Det var en gruppe som jobbet sammen. De var avhengige av hverandre. Så forandret ting seg. Befolkningsveksten gikk fort. Hver enkelt planet trengte mer mat. De trengte flere forsyninger. Hver koloni ville ha mer for seg selv. Det var da bråket begynte. Det brøt ut krig overalt. Politiske synspunkter og avtaler ble endret. Koloniene kjempet om land, makt og våpen. Til slutt var det 2 hovedkeiserdømmer igjen, jordboerne og kalkianerne. Og begge keiserdømmene ville ha alt for seg selv. Regjeringen til jordboerne holdt til på jorden. Hovedstaden deres var Paris i Frankrike. Politiske embetsmenn møttes i regjeringsbygget. Der diskuterte de saker som angikk lov, økonomi, energi og krig. Keiseren til jordboerne var en gammel mann som het Valjor. Han ble valgt inn i stillingen for mange år siden. Valget var ikke rettferdig, men det tok ikke Valjor hensyn til. Han hadde ledet flere kriger. Han hadde bare tapt noen få av dem. Han var en hersker som gjorde hva som helst for å vinne. En dag snakker Valjor med statsrådene sine i regjeringsbygningen. «Vi må stoppe kampene», skrek han ut. Keiserdømmets økonomi tåler ikke flere kriger. Folket vårt sulter. Byene våre trenger veier. Mange jordboere trenger et hjem, lys og mat. En mann som het Aldin svarte. Han var den statsråden Valjor hadde størst tillit til. Men, min herre, sa han, kalkianerne fortsetter å angripe oss. Vi kan ikke bare sitte her. Nasjonen trenger et sterkt forsvar. Vi må beskytte oss selv. Jeg er enig, men det er noe vi kan gjøre. Jeg har gjort noe som, plutselig var det mye bråk utenfor. Døren gikk opp. En sikkerhetsvakt kom inn. Han holdt en kvinne. Hun sloss og skrek, «Slipp meg! Jeg har nyheter til keiseren! Slipp meg!» Keiser Valjor kastet et blikk mot døren. «Hva skjer?» skrek han. «Jeg holder et møte!» «Unnskyld meg», sier vakten. «Denne kvinnen vil snakke med deg.» «Hun sier det er viktig, bra.
Kom igjen. Hva det? Kvinnen ble plutselig veldig nervøs. Hun hadde aldri snakket til keiseren før. Hun begynte å snakke sakte. Deres Majestet, jeg beklager oppførelsen min, men jeg har nyheter. Hva slags nyheter? Spurte keiseren, før han la til, skynd deg. Dette er et viktig møte. Keiser, det har landet en kapsel på gården min. En hva? En kapsel fra verdensrommet. Jeg tror det er en kalkiansk romkapsel. Hvordan vet du at det er en kalkiansk kapsel? Mannen min? Han slåss mot kalkianerne. Han beskrev dem for meg. Ministrene og keiseren ble stille. Til slutt svarte Aldin, enda et angrep. Angriper de hovedstaden? Nei, sa kvinnen. Kapselen har ingen våpen. Men det er noe inni den. Inni den, sa keiseren. Han så seg rundt i rommet. Hva kan det være inni den? Jeg vet ikke, svarte kvinnen. Jeg var for nervøs til å se etter. Keiseren kalte på vaktene sine. Han ba dem dra til den gården, raskt. Vaktene og kvinnen gikk ombord i et kjøretøy. Statsråden Aldin dro sammen med dem. På veien snakket Aldin med kvinnen. Hva heter du? Spurte han. Jeg heter Kira. Kira, det er et vakkert navn. Er du bonde? Ja, gården er det eneste jeg har. Bor du sammen med mannen din? Mannen min døde under krigen. Plutselig følte Aldin seg ille til mote. Han skiftet tema. Hvordan ser kapselen ut? Kira så nærmere på ham. Jeg foretrekker at du ser på den selv istedenfor, sa hun. Så snudde hun seg. Ja vel, da, sa en forbauset Aldin. De var tause under resten av turen. Kjøretøyet kom frem til Kiras gård. Aldin og Kira gikk ut. De gikk bort til kapselen. Vaktene ventet i kjøretøyet. Det var merker overalt på bakken. Kapselen lå på siden. Den var åpen. Kira, jeg trodde du ikke hadde sett inn i den, sa Aldin. Unnskyld. Jeg fortalte ikke sannheten. Jeg ville ikke si noe. Ikke før noen andre så det. Så hva? Se. Aldin nærmet seg sakte kapselen. Først kunne han ikke se noe. Da så han det. Inni kapselen lå det en liten jente. Det er et barn. Et barn, ropte han. Han så forbauset på Kira. Ja.
Det derfor jeg ikke rørte på noe eller sa noe. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg ville få tak i en lege, men akkurat, tenkte Aldin. Jenten bevisstløs. Kanskje hun trenger behandling? Vi trenger hjelp. Aldin løp bort til kjøretøyet. Han ba vaktene om å få tak i en lege. Så tok han forsiktig opp den lille jenten. Han bar henne inn i Kiras hus. Han la henne på en seng. En halv time senere var jenten fremdeles bevisstløs. Til slutt forlot Aldin rommet. Kira ble med ham. Fortell meg, sa Aldin. Vet du noe mer om kapselen? Nei, men den kalkiansk, ikke sant? Sa Kira sakte. Jo. Og barnet? Spurte Kira. Hun ser kalkiansk ut også. Men hva gjør hun her? Hvorfor har de sendt oss et barn? Jeg vet ikke, svarte Aldin. Når hun kan snakke, så forteller hun det kanskje. Har hun virkelig reist gjennom verdensrommet? Det ser sånn ut. Antageligvis var det et mye større romfartøy. De la henne vel inn i kapselen. Og så etterlot de henne i nærheten av jorden. Kapselen landet sannsynligvis av seg selv. Endelig hørte de et kjøretøy som nærmet seg. Legene kom inn. De ville se jenten med en gang. Aldin og Kira holdt seg unna. Det var sent. Aldin så sulten ut. Kira foreslo at han kunne spise noe sammen med henne. Har du noen barn, Kira? Spurte Aldin mens han spiste. Nei. Mannen min og jeg ønsket oss barn. Men så kom krigen nå. Jeg beklager. Det greit, sa hun og smilte sørgmodig. Mens han spiste, så Aldin seg omkring. Huset var hyggelig. Det var rent og enkelt. Det var et hus som tilhørte en enslig kvinne. Snart la Aldin merke til at Kira så på ham. Ville du spørre meg om noe, Kira? Spurte han. Ja. Vel, kom igjen. Hva skal du gjøre med jenten? Aldin tenkte seg om. Til slutt fortalte han henne sannheten. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke engang hvorfor hun her. Plutselig kom en av legene løpende inn på kjøkkenet. Den lille jenten har våknet. Hun kan snakke. Kapittel 2 Jenten. Den lille jenten fra den kalkinske kapselen var ved bevissthet. Noen måtte snakke med henne. Aldin var en av keiserens statsråder. Han var den rette personen til å gjøre det. Han gikk inn på soverommet. Kira ble med ham. De satte seg ned.
Jenten så søvnig ut. Til slutt spurte hun sakte, «Hvor er jeg?» Kira og Aldin så forbauset på hverandre. Hun snakker norsk. Jenta så seg rundt. Hun fikk øye på vaktene. Plutselig ble hun veldig skremt. Legen ga henne et middel for å roe henne ned. Snart hadde hun sovnet igjen. En time senere åpnet jenten øynene. «Hvor er jeg?» spurte hun. Så hun på Aldin. «Hvem er du?» spurte hun. Hun snakker ganske godt norsk. «Hei», sa Aldin. «Jeg heter Aldin. Dette er Kira. Vi er jordboere. Ta det med ro, er du snill?» Han tok en pause. «Hvordan har du det?» «Jeg har det bra», svarte hun forsiktig. Hun stolte ikke på dem. «Vi skal ikke skade deg», forklarte Aldin. Jenten var fremdeles skremt. Hun svarte ikke. Kira prøvde seg. «Hei, du», sa hun sakte. «Kan du fortelle meg hva du heter?» «Jeg heter Maha», svarte piken. «Alt er i orden, Maha. Jeg heter Kira. Og dette er Aldin. Du er hjemme hos meg. Du var skadet. Vi har passet på deg.» «Er jeg i hovedstaden deres?» spurte piken. Hun så ut av vinduet. Det var sent. Hun kunne ikke se mye gjennom glasset. Hun kunne bare se noen få trær og noen jorder. «Det ser ikke ut som en by», sa hun forbauset. «Du er i nærheten av hovedstaden.» «Ikke i den», forklarte Aldin. «Men keiseren er ikke langt unna.» Da jenten hørte ordet «keiser», ble hun redd igjen. «Jeg vil ikke dra hjem. Jeg er 13 år gammel nå. Jeg kan ta mine egne avgjørelser», skrek hun. Aldin var overrasket. Hvorfor ville ikke barnet dra hjem? Hvorfor sa hun det? Det var noe merkelig på gang. «Hvorfor vil du ikke dra hjem?» spurte han. «Jeg liker ikke Kalkia.» «Liker du ikke Kalkia?» spurte Aldin, forbauset. «Hva mener du med det?» «Jeg vil ikke bo der lenger.» «Hvorfor sier du det?» «Vel, for det første er familien min aldri hjemme.» «Ja. Og de ignorerer meg. De tilbringer ikke tid sammen med meg. De bryr seg ikke om meg.» «Så familien din ignorerer deg?» sa Aldin. «Ja, det har de gjort lenge.» «Og du kom hit fordi du følte deg ensom?» spurte Kira. «Ja. Faren min jobber hele tiden. Moren min reiser hele tiden. Jeg er hjemme med pleiere.
Faren min betaler dem for å ta vare på meg. Jeg liker ikke å være sammen med dem. Aldin begynte å forstå. Jenten hadde rømt hjemmefra. Et øyeblikk, Maha. Forteller du meg at du har dratt hjemmefra? At du har rømt? Jenta senket blikket. Ja, svarte hun. Aldin reiste seg. Han så ned på jenten. Unnskyld meg. Jeg må ut en tur. Aldin gikk ut av huset. Kira fulgte etter. Han sto og så på Kiras vakre gård. Han tenkte. Det så ut som om han var ille til mote. Hva er det du tenker på? Spurte Kira. Det er noe som ikke stemmer. Hva mener du? Jenta har rømt. Men hun kan ikke fly et romfartøy. Hun er 13. Jeg skjønner. Noen må ha hjulpet henne. Ja, men hvem? La oss finne ut av det. Kapittel 3 Sannheten. Aldin kunne ikke tro det. Maha var datteren til den kalkinske keiseren. Jenten kunne forårsake kaos mellom vertene. Og bare fordi hun følte seg ensom? Fordi hun trodde keiser Valjor forsto problemene hennes? Hva hadde hun gjort? Plutselig gikk noe opp for Alvin. Det var ikke jentens ansvar. Hun visste virkelig ikke hva hun hadde gjort. Hun var bare lei seg. Og en mann som het Valjor hadde hjulpet henne. Han, keiseren, var problemet. Han var ansvarlig. Hva var det han tenkte på? Aldin måtte finne ut av det. Aldin dro fra Kiras hjem. Han gikk inn i et kjøretøy og dro til hovedstaden. Da han var fremme, gikk han rett til keiserens kontor. Da ble han plutselig stoppet av en sikkerhetsvakt. Du er nektet adgang, sa vakten. Aldin var forbauset. Nektet adgang? Jeg må snakke med Valjor. Vet du hvem jeg er? Jeg er statsråd. Det er keiserens ordre. Ingen adgang for deg, Aldin. Aldin visste ikke hva han skulle gjøre. Han måtte snakke med keiser Valjor. Uten å tenke seg om, slo Aldin vakten i hodet. Vakten falt på gulvet. Aldin tok vaktens våpen og gikk inn på Valjors kontor. Keiseren satt i stolen sin. Han så trøtt ut. Aldin, hva er det du vil? Sukket han. Hvorfor har ikke jeg visst noe om barnet? Hvilket barn? Keiser, jeg er ikke dum. Valjor stoppet. Ok. Ikke mer skuespill. Hva vil du vite? Hvorfor er den kalkinske keiserens datter her?
Hvorfor gjorde du det? Stemmen hans ble sterkere. Det imot vår politikk å bruke barn. Valjor reiste seg. Så skrek han, det imot vår politikk å tape en krig. Aldin så på Valjor. Så spurte han, hvorfor fortalte du meg det ikke? Det en enkelt grunn til at jeg ikke fortalte deg det. Og det Keiseren senket blikket. Jeg visste du ikke kom til å godkjenne det, svarte han. Jeg ville ikke at du skulle påvirke avgjørelsen min. Valjor hadde rett. Selvsagt ville ikke Aldin involvere barn. Det var bare ikke riktig. Hva skal du gjøre med henne? Spurte Aldin etterpå. Med Maha? Vi skal ta vare på henne. Hun bare et barn, sa keiseren. Aldin stolte ikke på ham. Det var ikke det jeg mente, fortsatte han. Jeg mente, hva kommer til å skje nå? Hva skjer når kalkianerne finner ut av det? Vil hun bli skadet? Det noen gode spørsmål, sa keiseren rolig. Aldin så på keiseren. Han ville ikke godta et så enkelt svar. Keiseren begynte å snakke igjen. Kalkianerne vet at Maha har rømt. Så tok han en pause. Men de vet ikke hvilken planet hun dro til. De vet heller ikke at det var jordboerspioner som hjalp henne. Så da skjønner du at de egentlig ikke vet noen ting. Han så nøye på Aldin. Keiseren ville gjette Aldins følelser. Og hvis de finner ut at du har hjulpet henne, det kan de umulig finne ut av. Spionene sier ingenting. Ingen her vet om det, bortsett fra deg. Aldin stoppet for å tenke. Men hvorfor? Spurte han. Han kunne bare ikke forstå keiserens tankegang. Hvorfor skal et lite barn involveres? Hvorfor ta henne fra foreldrene? På grunn av hvem foreldrene hennes svarte Valjor. Keiseren så på Aldin som om han var helt dum. Ser du ikke fordelen? Vi har keiserens datter. Vi kan bruke henne til å kontrollere den kalkinske keiseren. For makt. For hva som helst egentlig. Valjor så nøye på Aldin igjen. Ville ordene hans påvirke Aldins meninger? Aldins ansikt viste ingen tegn. Skjønner du det nå? Fortsatte han. Vi kan bruke Maha til å få det vi vil. Vi har den kalkinske keiseren i våre hender. Og det bare fordi den dumme, lille datteren hans ikke syntes hun ble tatt vare på. Valjor slapp ut en stor latter. Aldins hjerte ble iskaldt. Aldin så på keiseren. Dette var en mann som Aldin alltid hadde hatt tillit til. Mannen hadde vært så viktig for ham. Nå følte han bare avsky.
Valior brukte et barn for å få det som han ville. Aldin smilte og sa, «Keiser, jeg forstår det veldig godt nå. Det får bli som du vil.» Aldin snudde seg og forlot keiserens kontor. Han gikk fort gjennom hovedstadens gater. Aldin likte ikke det som skjedde. Men han kunne ikke vise det. Hvis keiseren fikk vite at Aldin sto imot ham, ville han bli drept. Det var bare et menneske Aldin kunne få hjelp av. Det var et menneske keiseren ikke kunne påvirke. Han måtte snakke med henne. Aldin tok et av regjeringens kjøretøy. Han kjørte tilbake til Kiras gård. Han banket på døren hennes. «Kira, er du hjemme?» Kira åpnet døren. «Ja», svarte hun. «Hva er det?» «Er jenten her fremdeles?» spurte Aldin. Ja. De har ikke tatt henne med til hovedstaden ennå. Bra, svarte Aldin. Men det er et kjøretøy på vei nå, la hun til. Å, da har vi mindre tid enn jeg trodde. Vi må skynde oss, sa han nervøst. Ta meg inn til henne. Aldin og Kira gikk inn på soverommet. Jenten sov rolig. Vi må dra av gårde, sa han. Dra? Hvor skal vi dra? Spurte Kira. Aldin så seg rundt. Han kunne ikke se noen. Hvor er vaktene? De er ved kapselen. Bra, sa Aldin. Nå har vi sjansen. Sjansen? Spurte Kira. Hun så forvirret ut. Til å få Maha bort, svarte Aldin. Kira satte seg ned. Hun så på Maha. For første gang så jenten ut til å ha det godt. Du vil ta Maha ut av hovedstaden? Nei, jeg vil ta henne bort fra planeten. Hva? Sa Kira. Hvorfor? Maha er en forvirret og ensom liten jente. Keiser Valior vil bare bruke Maha for å påvirke den kalkinske keiseren. Aldin forklarte keiser Valiors planer. Kira kunne ganske enkelt ikke tro det. Skjønner du? Spurte Aldin. Jeg vil ikke at de skal skade Maha. Hvis vi ikke får henne hjem, har hun ikke en sjanse. Vi må få henne til Kalkia. Jeg kan ikke gjøre det alene, Kira. Jeg trenger din hjelp. Kira tenkte seg om en liten stund. Hun så på den lille jenten. Så hun ut av vinduet på gården sin. Til slutt så hun på Aldin og sa, «Jeg har vel ingenting å tape.» Kira fortalte Maha at de skulle til hovedstaden. Alle tre gikk inn i Aldins kjøretøy. Aldin kjørte i timevis.
Den nærmeste romstasjonen var langt unna. Maha så på veien. Da de ankom, fortalte Aldin sikkerhetsvaktene at det dreide seg om en hemmelig regjeringssak. Vaktene sa de ikke kom til å fortelle det til noen. Kira og Aldin bar Maha til det nærmeste romskipet. De forlot stasjonen uten problemer. Maha våknet da romskipet tok av. Hun ble ikke glad. Aldin syntes synd på henne, men han visste de gjorde det eneste riktige. Turen gjennom verdensrommet tok flere uker. Romskipet nærmet seg Kalkia. Aldin snakket over radioen. Dette er jordboerskipet 12913. Jeg må få snakke med den kalkinske keiseren. Jeg er statsråd Aldin fra jorden. Radioen reagerte. Hvorfor vil du snakke med keiseren vår? Sa en vakt. Vi har datteren hans. Det ble stille på radioen. Snart så Aldin en advarsel på dataskjermen. Kalkinske militærtropper var på vei. De ventet i nærheten av romskipet. Plutselig kom radioen til liv igjen. Gi oss Maha. Ellers dør dere, sa en stemme. Dere kommer ikke til å drepe oss, sa Aldin med sikkerhet. Jeg vil snakke med keiseren deres. Og så la han til. Nå. Radioen ble stille igjen. Etter flere minutter kom det en sterk stemme på radioen. Dette er den kalkinske keiseren, meldte stemmen. Gi meg datteren min, sa han og tok en pause. Og jeg gir dere livene deres. Vi gir deg Maha på en betingelse, svarte Aldin. De ventet. Hva er det? Kom det fra stemmen. Det må bli fred mellom jorden og Kalkia. Keiseren var stille i flere sekunder. Hvorfor skal jeg tro på dere? Fordi vi har brakt datteren din tilbake, svarte Aldin. Fordi jeg vet krigen har vært vanskelig for alle sammen. Tenk på de økonomiske problemene. Tenk på sulten og skadene. Begge våre verdener er utmattede. Det må ta slutt. Radioen ble stille igjen. Til slutt kom stemmen tilbake. Den var mykere denne gangen. Jeg er enig, sukker keiseren. Og jeg godtar det. Gi meg datteren min og la oss jobbe for fred. Aldin og Kira gikk inn igjen. De gikk inn på soverommet. Hei, sa Maha. Hei igjen, du, sa Aldin og smilte til henne. Maha så Aldin rett inn i øynene. Jeg vil ikke dra hjem. Jeg vil bli her, sa hun bestemt. Og hvorfor vil du bli her? Som jeg sa, så liker jeg ikke dem som tar vare på meg. Jeg tror ikke på deg, sa Aldin rolig.
det er sant. Jo, men det er mer enn det, er det ikke det? Hun sukket. Jo, det er mer. Det var det jeg tenkte meg. Fortell. Vi er i ferd med å tape krigen. Folk har ikke mat. Det er mange som ikke har noe sted å bo. Vi overlever ikke mye lengre. Jeg er redd. Aldin satt seg ned ved siden av Maha. Han så nærmere på henne. Du kan bli her inntil videre, forklarte han. Men det er noe du må forstå. Våre to verdener er i krig. Jeg vet det, sa hun fort. Jeg er 13, ikke 6. Aldin lo. Da forstår du. Det er mye å ta i betraktning her, la han til. Store endringer kan skje på grunn av dette. Det vil få konsekvenser på nasjonalt og internasjonalt nivå. Ja, sa Maha og senket blikket. Men de vet ikke hvor jeg er ennå, la hun til fort. Jeg kan bare vente i noen dager. Så kan jeg dra et annet sted. Aldin så på henne. Det var på tide å finne ut hvordan barnet hadde kommet seg hit. Maha, en kapsel er ikke et enkelt fremkomstmiddel. Du kom ikke hit alene. Du er for ung til å reise gjennom verdensrommet uten hjelp. Maha så opp. Du har rett, sa hun stille. Jeg kan ikke fly et romskip. Hvem var det da? Det kan jeg ikke si. Aldin var veldig tålmodig. Som statsråd var han vant til å forhandle med folk. Maha, vi må få vite hvem som hjalp deg. Hvis vi ikke vet det, kan vi ikke hjelpe deg. Maha var stille. Så sa hun. Det er, ta det med ro. Du er trygg, sa Kira stille. Maha så på dem. Så sa hun det. Det var Valjor, keiseren deres. Han hjalp meg. Aldin sto fort opp. Han så bekymret på Maha. Da så han på Kira. Vaktene så på dem alle sammen. Valjor, sa Aldin. Det kan ikke stemme. Maha senket blikk igjen. Jo, det kan det. Jeg fikk en beskjed fra ham for flere uker siden. Han sa han visste at jeg ville dra. Han skulle hjelpe meg. Han fikk spionene sine til å finne meg. Spioner? Ja, det er mange jordboerspioner på Kalkia. Aldin holdt seg til hodet. Han gikk rundt i rommet. Keiseren hadde altså hjulpet et barn med å rømme. Han kunne bare ikke forstå hvorfor. Dette er utrolig, sukket han til slutt. Etter en kort stund snakker Maha igjen. Vel, det er faktisk mer, sa hun stille.
Aldin snudde seg og så på Maha. Hva mer kan det være, tenkte han. Til slutt spurte han, og hva er det? Maha så ham inn i øynene. Faren min. Hva med faren din? Spurte Aldin stille. Faren min er kalkinernes keiser. Takk for at du fulgte med hele veien. Abonner på Norwegian Connect for flere lærerike videoer om norsk.